Hoi igjen, folkens. I dag står Odd Vålerenga for tur. Jeg satt og så på da Bodø Glimt snudde og vant 2-1 over Vålerenga på Ullevål forrige serierunde, etter å ha blitt rundspilt I 8 minutter. Det noe av det mer fascinerende jeg har sett hittil I år. Jeg var også på Åråsen og så Odd LSK spille 1-1 I en jevn kamp. Med disse to kampene innebords betyr det at jeg har gode sjanser til å spå kommende kamp riktig. Håper jeg. Og der kampen I gang. Jeg starter med Vålerenga. Fin takling allerede. Kan bli stemning og temperatur I den kampen her. Og en fin langpassning opp til Daniel Bråten på venstre kant. Og nå kan han skyte, og han skyter! Og det blir retur som blir sendt over mål. Stor sjanse til Vålerenga etter 10 minutter. Det en liten offside der. Åttende corner. Da vet vi at det kan fort bli scoring. Det var en elendig slått corner. Kan det komme til avslutning snart da? Åh, det nære. Nå kan det komme et skudd. Og det midt på mål. Så det blir ingenting ut av det, men det en sjanse. Kan det komme et skudd til snart, kanskje? Åh, det der var en passning. Veldig, veldig dårlig. Men det blir det ingenting ut av. I stedet kan Vålerenga kontre. Og nå det 4 mot 4. Litt lang passning. Åh. Kommer det et innlegg nå, så det plutselig farlig. Der har vi en. Oi, der Rosberg. Tar den enkelt ned. 0-0 til pause. Nå skal jeg spille med Odd. Der vi I gang igjen. Starter med å løpe fremover I banen. Og blir felt med eneste gang. Gult kort etter 30 sekunder. Her det store rom. Nå kan det komme til en avslutning. Finte. Oi, den går rett utenfor stolpen. Det like på der. Skal han prøve seg på skudd? Det går over. Kom på høyre kanten igjen. Blir felt. Nytt frispark. Mye gule kort I den kampen her. Jeg fryser til å skyte der også, men det gjør jeg ikke. I stedet for å gi den til keeper. Enda et frispark. Det ampert. Et nytt gult kort. Frispark vanskelig på FIFA. Se her. Her kan det virkelig komme noe. Legg inn da. Der det jo ingen. Det gult kort igjen. Det det. Det ekstremt mange gule kort I den kampen her. Og der kan det virkelig komme ei lita scoring. Må komme av til avslutning da. Finte vekk. Får ikke skutt. Nå har Odd mange sjanser, og Odd fortjener virkelig scoring. Løp da. Nå må det da bli scoring. Sender den høyt over og langt til sides. Det ser umulig ut I dag. Dette ligner på 0-0-kamp.
Må legge inn. Oi, det straffe. Det da virkelig straffespark. Og Odd har nå muligheten til å ta med seg alle tre fortjente poeng. Hjem til sofaen. Soleklart straffespark. Espen Rudd. Dette han gjort før. Langer går ingen vei. Rudd setter den til høyre. Odd leder nå 1-0. Og dette ser ut til å bli en seier til Odd. Hva det Langer tenker på der? Nå må Vålerenga skynde seg hvis den skal ha noen sjans på scoring og utligning og poeng. I stedet det Odd som kan kjøre på. Her må det da bli 2-0. Åh, hva det som skjer? Odd drøyer ikke, satser på scoring, og den tar Langer. Kanskje det ikke var lurt av dem å la være drøye, for... Ja, der var det ferdig. Odd vinner 1-0 på et sent straffespark. Det min spådom. Dette et sannsynlig resultat, synes du? Legg en like, og så hvis du abonnerer, så vet du at neste uke så kommer det en ny spådom, og det gjør det før hver eneste serierunde. Vi ses!